Bakruten må sikkert gjøres igjen senere. Det er tross alt første gangen jeg gjør dette, så... Halleisen og velkommen til en ny episode med Dekanikeren. I dag tester vi biltemaprodukter, og vi skal sote rutene på Passaten. Vi skal begynne med bakruten, og så ser vi hvordan... Jeg har kjøpt en rull. En rull har jeg kjøpt, og det er med 5% supermørk solfilm. Solar film! Så, ja, jeg er spent på hvor bra vi kan klare å få det til, uten at det blir dårlig. Så hele poenget er jo det at til dere som på en måte ønsker å kjøpe biltemaprodukter og ikke har så mye mer råd til liksom de aller dyreste produktene, så skal vi prøve å få det til på et budget-nivå. Og da er jo perfekt med denne skraphaugen av en pastasalat som vi har namet bil nå etter en stream som vi hadde hin dagen. Så pastasalaten skal få mørke ruter. Har ikke nok film, så må jeg ta senere på siderutene. Men vi begynner med bakluken, og så ser vi. Og det som jeg har av ekstra utstyr, det er et bankkort. Og så har jeg noen mikrofiberkluter. Masse. De må være rene da, helst. Og så en tapetkniv. Så har vi såpevann. Ikke det som er i her da. Jeg har blandet tynt såpe, sånn oppvaskvann. Oppvaskvann. Oppvasksåpe med vann. Så da får vi egentlig bare sette i gang og se om det går i boks. Ok, da skal vi klesse på filmen og skjære den til. Så det som man pleier å gjøre, det er å ta litt vann på og så legge ut filmen og så skjære den til der du trenger det. Denne ruten er jo en svart felt på utsiden, så vi trenger liksom ikke å følge hele ruten. For det, filmen skal jo på innsiden, sant? Så vi trenger bare å ta et lite, sånn at det blir et lite stykke utenfor det svarte. Skjært ut liksom formen på det, og nå skal vi skjære litt mer nøye. Jeg lukket luken, for da er det enklere å jobbe med det egentlig. Og så puttet jeg lysene mine inn i bilen, sånn at jeg ser hvor jeg kan skjære. Så da skjærer jeg sånn en halv centimeter utenfor. Jeg vet ikke hvor god plass jeg har inni bilen, men en god halv til en centimeter utenfor det svarte. Sånn at det ikke blir synlig fra utsiden eller fra innsiden etterpå. Da har vi fått shapen på filmen, så nå må vi få ut disse her fingrene som stikker ned her. Fordi vinduet er jo buet, så plastikken er jo helt rett. Så da må vi varme, og så må vi forme folien da. Eller soten. Hvorfor skal du kalle det? Jeg vet ikke. Så da må du ha en hårføner eller en varmepistol.
var jo så vanskelig som jeg trodde det skulle bli. Dette er en veldig buet bakrute, så når du skal få ut disse her bøyningene, så ja, det er ikke lett. Skal du ha et profesjonelt resultat, så må du gå til profesjonelle. Det er liksom, det er jo ingen tvil. Men ja, nedi her så var det, ble det litt sånn dårlig. Du fikk faktisk med en sånn, sånn squeegee-greie og en liten kniv i settet, så det var jo genialt. Da trengte du egentlig ikke det. Men han var litt sånn hard, og han, ja, han gjorde jo at filmen brettet seg mange steder. Så det som jeg gjorde var at jeg tok en mikrofiberklut oppå for å liksom myke den opp litt. Men selvfølgelig, det ble jo en god del stygge kanter. Så vi får håpe at det synes mindre når vi legger på filmen da, på innsiden. Så nå skal vi gjøre det. Og da skal vi trekke av en hvit, nei, en blank plastikk som er oppå. Den skal trekkes av, og så skal vi legge filmen på innsiden. Gud, det var kjempevanskelig å få formet en sånn folie som får en sånn buet, et sånt buet rute som det her. Det var faen katten ikke lett. Og du ser hvordan det blir? Det blir sånn som dette. Men overall så var jo det helt ok. Men jeg kommer nok sikkert til å ta det om igjen en dag. Fordi at jeg tror jeg kan klare det litt bedre, men det var ikke lett. Men det som vi skal prøve nå, det er det ene sidevinduet, og se om det blir litt bedre. Det var jo faktisk betydelig mye lettere. Altså det var stor forskjell når du har en ganske flat stykke med glass. Så det ble litt mer sånn som dette. Du ser at det er helt greit. Jeg ser at det er en der og en der. Jeg tror det er bare Jeg må få klemt ut skikkelig der. Jeg tror det skal gå vekk. Men det er sykt mye bedre. Så bakruten må sikkert gjøres igjen senere. Det er tross alt første gangen jeg gjør dette. Så. Så det var det, folkens. Vi har prøvd å sote rutene med Biltema solfilm, og det er, ja, som sagt, jeg har jo aldri gjort dette før da, men jeg har sett tusenvis av filmer, jeg har sett folk som prøver å tinte eller som legger solfilm med billig solfilm, og de som har profesjonelt utstyr. Så det er litt sånn, ja, det som de sier er det at profesjonelt også litt dyrere solfilm da, at det er litt lettere å jobbe med, og det er jo, det kan jo helt sikkert være sant. Det var en del vanskeligere enn jeg hadde trodd, i hvert fall med det produktet der. Det var veldig vanskelig når du har en buet bakrute å få liksom filmen til å forme seg helt etter ruten. Det var virkelig ikke rett lett. Men det er jo mulig å få resultatet bra, selv med sånn. Så det er nok
en del øving som må til. Er det første gangen du gjør det, og du egentlig ikke helt vet hva du gjør, så er det nesten garantert at du ikke får det perfekt til. Men er det et relativt glatt og flat rute, så skal det ikke være noe problem å få det til. Det viktigste er å være veldig renslig, at ruten som du legger på, at filmen som du legger på, alt er helt rent, sånn at du unngår smuss og sånn, at det havner på baksiden av filmen. Det er en ganske viktig ting, fordi at når du, sånn som du så på filmen, så ser du det at disse her fingrene som stikker opp, det som ikke er klart å få filmen til å ligge seg helt ned på ruten, det ser du sinnssykt godt igjennom. Og i hvert fall når du ser fra utsiden og inn, så ser du de der strekene veldig, veldig godt. Og hvis du har fått skit imellom også, så ser du også det helt sinnssykt godt. Så konklusjonen er jo det at det funker helt fint. Og hvis du har litt trening, eller du kjøper et par stykker og øver litt, så tror jeg at du får det til. Uansett hvis det er første gangen du gjør det, og du kjøper dyr solfilm, så er det ikke sikkert du får det så godt til med det heller. Så hvis du vil ha det budget, så vil jeg ha kjøpt det. Ingenting å si på det. Kvaliteten på produktet sånn fremover i tid, altså hvor lenge det holder, og om det blir falmet i sol og sånne ting, det har ikke peiling på. Det må vi nesten bare se i fremtiden, for det har jeg aldri hatt biltema, så jeg har egentlig aldri hatt soting på bilen min før. I hvert fall ikke gjort det selv før, i hvert fall. Det har ikke jeg. Så, men selvfølgelig, dyrere produkter vil jo være bedre kvalitet. Du trenger ikke ha OL-medalje i IQ for å skjønne det. Så det er jo på en måte, men det er jo hva man legger opp til selv. Vil man betale lite fordi at bilen er ikke superverdifull, og du skal kanskje ikke ha den super lenge, eller du bare rett og slett ikke har penger til de dyreste og beste produktene, men du vil fremdeles ha et resultat, noe lignende resultat, så er dette her helt supert. Men jeg håper dere likte videoen, og så tenker jeg at jeg skal gjøre flere sånne ting og flere sånne videoer som dette her med biltemaprodukter på pastasalat passaten. Og jeg håper at dere kan skrive noen tips nede i kommentarfeltet til hva som kan være kult å gjøre med den som du kan kjøpe på Biltema, og tips til hva man kan gjøre bedre med solfilm og så sånne ting som kanskje ikke jeg gjorde, eller ting som jeg gjorde dårlig med han. Så gjerne visst hva dere syns. Og selvfølgelig har jeg bakhodet, dette har ikke jeg gjort før. Jeg har sett noen YouTube-videoer, that's it. Og det er jo liksom litt av delen av poenget med videoen også. Det er at du skal prøve å budget noe, og da har du nødvendigvis ikke gjort det før. Så det er liksom litt av poenget med serien. Og se hvor godt du kan klare å få det til når du aldri har gjort det før. Så skriv noen forslag nede. Husk å like videoen og følge kanalen min. Da trykker du på abonnere-knappen. Det er en sånn knapp nede i hjørnet som det står abonnere. Så tar du det og smasher du den. Så smasher du den tommel opp. Du kan smashe tommel ned også hvis du vil. Det gjør ingenting for meg. Jeg får like mye oppmerksomhet anyways. Og så husk å sjekke ut Motorpodden. Det er en podcast som jeg har sammen med Mr. Jakenoff. Og ja, håper dere har en flott dag videre. Husk å være snill med jentene. Vi snakkes neste gang. Husk å følge meg på Instagram.